fokusere på meg. God morgen, kan jeg vel forstå det? Klokka sånn ett eller noe. I dag tidlig har jeg egentlig ikke gjort så mye. Lagt ut video på YouTube. That's it. Slapp av, rett og slett. Og nå, så, som dere ser, så har jeg ikledd litt sånn slalomtøy. Så nå skal vi borte og stå på slalom. Det har jeg ikke gjort i år enda, så det blir meget nice. Og så kommer en av søsterne mine og broren min opp etterpå i dag. Så det er på en måte greie i dag, og da skal jeg på en måte pynte juletøy og alt sånt. Det er på kvelden for kvelden, for det er jo julaften i morgen. Og bare gjøre alt i stand, så det blir nice. Nå skal vi borte og stå på slalom. Jeg filmer sikkert litt rann, men sikkert ikke sånn alt for mye. Andre turen, pappa kom bak der, vi skal nok ikke, jeg tror det her siste tomme. Det bare den bakken her som åpen, på den siden her. Nå kom pappa. Da vi ferdig, jeg fikk ikke sagt så mye i bakken ut da, det ble jeg ble så stresset. Men vi kjørte sånn tre turer, og vi var sånn ferdig etter det, fordi det var sånn vann. Der sånn på, her på Gressablikk, så er det flere skisenteret på samme fjell, og i det skisenteret her, så er det bare nesten ingen bakker som er åpnet enda. Så blir det kjedelig å kjøre liksom de samme bakkene hele tiden. Og så var det egentlig mest perfekt for å få i gang sesongen, ikke sant? Skisesongen, så det. Nå sitter jeg utenfor liksom varmestua her, fordi pappa er inne der og skal hilse på masse folk og sånn. Jeg orker ikke å møte folk akkurat nå. Så det, mamma gikk opp hele slalombakken. Hun var sånn, jeg orker ikke stå på slalom, jeg vil heller gå opp. Så da gikk jeg opp. Så nå er jeg på vei ned igjen, og når hun kommer igjen ned, så skal vi bort på en eller annen restaurant her og spise litt mat. Kommer han mor traskende der borte, og så er vi liksom her nede. Det er jo en god stund til hun er nede. Herregud. Og der var vi veldig brått hjemme igjen. Guri, nå klør det i hele kroppen, fordi altså, jeg hater å ha på meg ull og flis også. Til å tøys. Men når jeg laget meg, ja. Jeg har tatt med meg 4 medisterkaker og litt rann brownies opp, og litt rann biola der borte. Deilig. Nå skal jeg slappe av. Sliten. Oi. Kommer det vel av blå lys igjen? Det er jo bare å gjøre med den. Nå skal jeg ligge meg i senga mi og bare chille. Hei! Ja, ja. Hallo, nå står dere ute, så nå tror jeg skjønner hva det er. Oi, fy søren. Ja, så her er det nydelig, vet du. Ja. Mange er det plass til oppi der, da? Det er mange, altså. Det er mange plasser her. Det var stor. Ja, veldig. Har dere prøvd den, eller? Ja, herregud. Nå kommer snart Stine og Bennik opp, altså mine søsken. Og vi tenkte å overraske dem da, som jeg sikkert har sagt før. Vi tenkte å sette oss i denne jacuzzien som jeg har snakket litt om. Som jeg også ble overrasket med når jeg kom opp her, at mamma og pappa hadde ordnet det, ikke sant? For de vet jo ikke noe enda, så da tenkte vi rett og slett, hvorfor ikke sette oss opp i det? Liksom rett før de kommer, og så kommer de, og så ser de at vi sitter der. Og så er det litt sånn surprise, jeg tenkte å ta med dere på litt sånn surprise. Jeg filmet jo når jeg sa det til Silje, altså min andre søster som ikke er med oss i dag. Med oss, synes jeg, det er rett og slett. Jeg er hjemme i Tønsberg. Da facetamer vi jo, så hun vet allerede, men Stine og Bendik vet ikke hvem du har. Det er artig da. Da hadde de glemt å si fra, så de er her om sånn 2 minutter. Så da er det jo bare å hive av dem. Å, herregud. Hva vil vi? Du må sikre gjerne.
Fy fader, nå må jeg ta et bilde av dere! Se på kamera tegna! Hallo! Smil! Og så den fine gesteblikken i bakgrunnen! Ja, fy fader! Fy fader! Og vi gleder oss, så vi tar en tur som kommer opp oss inn. Åh, det var varmt! Ja, det er stridbeilig! Det er hyggelig! Skal vi pynte juletre? Er vi klare? Og da henger litt langt innpå tingen, sånn at de er så tunge, sånn at de ikke detter da. Det var ikke veldig kjipt. De som ligger der nede på grunnlyset. Og da henger litt langt innpå tingen, sånn at de er så tunge, sånn at de ikke detter da. Det var ikke veldig kjipt. Humor. Og så har jeg noe å ha i bloggen min også. Og så har du noe å ha i bloggen, ja. Ja. Hva er det som tar på resten nå? Bendik! Fy faen. Tetris. Da kan man game videre ut. Yes, I'm ready. Og der er vi out of energy. Sorry, I feel no attraction and none of this benefit. 'Cause I've been so long, so long.